Hei. Du, tror du at de kan komme til det nå i morgen? Ok, kan du hente meg da? Ja, ok. Hva, har du tre? Ja, ok. Bare gi beskjed liksom når du snart er her. Ja, ok. Nei, jeg var fri. Ja, ok. Greit. Ja, ok, ha det.
Nei, stopp, stopp. Ikke gjør det noe, kom her. Nei. Skal vi finne timen? Hei. Pappa? Ja. Tror du det er greit at jeg er her litt lenger enn bare nå i helga, egentlig? Ja, det går nå bra, men skal jo ikke på skolen nå. Jo, egentlig, men jeg bare trenger å være her kanskje en uke eller to, eller litt sånn på ubestemt tid, egentlig. Går det fint? Ja, hvis du gir deg for meg. Sikker? Ja. Ok, takk. Jeg går bare på rommet igjen. Går det bra med deg? Hæ? Går det bra med deg? Ja, det går fint. Jeg bare trenger å være her litt til. Ok, greit. Ok, takk. Ja. Hei. Nico, hallo? Hei. Hvordan går det? Det går bra med meg, men hvor du er? Jeg har for dager, og mobilen ble ødelagt, og dere var hjemme når jeg vant til det. Ja, sorry, jeg er på Misund. Med faren din? Ja. Jeg fant en sånn gammel skittig mobil som jeg hadde før, og så brukte jeg den til å ringe pappa da, for å spørre om jeg kunne komme til han, og så kom han og hentet meg dagen etter. Er det den du bruker nå, eller? Nei, jeg låner pappa sin mobil akkurat nå. Jeg ville bare si at de tok mobilen som vi fant. Hæ? Det er samme kveld som dere for. Strømmen gikk plutselig da, og så gikk vi for å sjekke det, og så ble jeg overfalt.
og når jeg våknet så var mobilen vekk. Herregud, går det bra med det? Jeg vet ikke alt. Jeg skulle i hvert fall bare si at jeg er på misen min til videre, og jeg vet ikke alt hvor tid kommer han igjen, egentlig. Sier du fra da? Ja, selvfølgelig. Kan du bare gi beskjed til Preben om det her? Ja, selvfølgelig. Men pass på deg selv da. Ja, jeg skal det. Du også. Takk. Ok, ha det. Ha det. Ok, alle sammen, jeg er på en plass etter 1000-årsplassen nå på Misund. Jeg skulle møte Eskil der, og derfor jeg får ut nå. Så jeg tenkte bare vlogge litt når han kommer. Eskil er en venn av meg som dere kanskje kjenner igjen fra tidligere videoer. Egentlig, jeg kan fortelle litt om det når han kommer, men det er i hvert fall en god venn av meg her på Misund nå. Så skal vi gå og spise litt på en kafé som heter Neste. Litt bort til sentrum der, og så filmer vi egentlig bare litt random klipp på dagen vår egentlig. Så jeg plukker opp igjen kameraet når han kommer hit. Endelig, jeg venter her en liten stund nå. Hei. Jeg tenkte bare vlogge litt nå, hvis det er greit. Jeg har gjort det litt sånn sporadisk de siste få dagene. Ja. Så her er Eskil alle sammen. Jeg venter her en liten stund nå. Eskil er en av meg som jeg har kjent sånn stort sett hele livet mitt. Han er et år eldre av meg, men jeg husker ikke egentlig et punkt der jeg ikke har kjent det. Husker du et punkt av livet ditt der ikke fantes? Nei, ikke egentlig. Nei, sant. Så Eskil har vært med i noen tidligere videoer for dem som er kraftige OG-fans siden sånn 2013. Eller seere da. Jeg liker ikke så godt å kalle seere mine for fans, men i hvert fall. Vi lagde noen cringe videoer i sånn 2013-ish når vi hadde veldig liv stemme, og det var meget shitty. Men på en måte litt kult om dere har sett det og husker det. På en annen side så burde dere sikkert bare ikke se det. Så det er kanskje like greit. Skal vi på neste? Ja. Skal vi gå nå? Ja, det kan vi sikkert. Eller vi kan vente litt da. Så det er 1000-årsplassen da, som jeg snakket om i sted. Det er... Hva er den plassen her egentlig? Ja, for faen er det bare en plass vi kan sitte på. De har liksom... det har liksom bare vært plassen til meg, Eskil. Før så var det basically ingenting annet her enn grus der vi står nå. Sånne steiner rundt noen planteting, og så vi bare satt her, og det var egentlig ingen som brukte plassen noe særlig. Men ofte når vi bare er og chiller i sentrum, kjøper potetskill og shit, og bare sitter her og... I hvert fall da. Vi trodde nylig at de skulle fjerne den plassen her, fordi det var fullt av gravemaskiner og sånn, og så som at de skulle ødelegge den da, basically, og fjerne det. Men tydeligvis så... Neste gang jeg kom så det som at det var en jævla Fortnite-oppdatering i området da. De bare edda masse sånn grass her og sånn, og andre steiner, og gate liksom, og de gjorde det skikkelig fint her da, så de egentlig bare pusset dem opp plassen sånn. Men ja, neste, det er en kafé, litt lenger inn i sentrum der borte. Det er vel der det bygget, som Eskil har spist der i relativt mange år nå. De var sånn den beste burgeren i hele universet. Jeg tenkte å filme sånn bitte litt av den når vi er inne der. Men om dere er i Misund noen gang, sentrum, den kafé skal til Neste, gå dit og bestille burger. Det er jævlig godt. Jeg bare ikke komme hit når det står en ute. Ja, skal du fortelle om det? Det var en gang for sånn 4 år siden. Så gikk vi dit da. Det var litt dårlig vær. Ja, men det var ikke sånn skikkelig ille da, bare litt sånn stormut og sånt. Det regnet litt. Så satt vi der en stund, og satt vi faktisk opp med vinduet først. Fordi noen satt på hovedplassen vår da, som er en bås inne i hjørnet. Og så klarte Nikolai å overbevise meg om at han skulle flytte oss da, vekk fra vinduet.
Og det var egentlig jævlig lurt, fordi at hvis ikke hadde vi sikkert dødd. Ja, probably. Etter at vi hadde fått maten vår, så kom det et jævlig stort vindkast og knuste alle vinduer. Ikke sant? Vi satt og så på South Park, liksom. Det blåste litt ut om oss, og plutselig ble det verre og verre, og vinduet bare begynte å vibrere. Ja, så plutselig så hørte vi en jævlig høy lyd, og så bare knuste vinduet til helvete. Og i et splittsekund så bare for vi ned bak båsen da, fordi han var liksom av riggen til vinduet. Så vi gjemte oss der, så jeg så vi nesten som i slow motion da. Så jeg kom fullt av støv og glass og masse sånn, og stein og sånn shit da. Så bare traff veggen liksom. Vi hadde sikkert blitt jævlig skadd om ikke vi hadde flyttet oss til båsen der vi vanligvis satt. Og så viser det at det var en jævla bil som hadde klart å rulle over. Ja, alle butikkene og sånt i sentrum hadde knuste vindu og takstein manglet fra taket og sånn. Det var for meg krise. Bare plutselig kom det sånn megavindkast. Hvis vi lager flere vlogs i Misund i fremtiden, så kan jeg sikkert fortelle om flere ganger vi nesten har dødd, for jeg Askild har dødd sånn litt vel mange ganger nesten. Jeg kom hit på fredag, og jeg har egentlig vært her et par dager nå. Ganske lenge, nesten en uke snart. Du har vært der så jævla lenge da. Ja, jeg har vært her sånn nesten en uke. Hvorfor ikke fortalt det til meg da? Jeg vet ikke, jeg trengte litt tid alene, I guess. Så jeg bare har ikke egentlig nevnt det. Hvorfor det? Jeg vet ikke, det har bare skjedd litt ting her og der. Jeg har filmet en del av det, men Okay. jeg vet ikke Du har egentlig. ikke sagt noe om det. Du bruker å snakke ganske ofte. Så du skal ikke på skolen eller noe sånt? Jeg mener egentlig, det har bare skjedd en del ting, så jeg bare trengte å komme. Jeg vil ikke snakke om det. Ok, er det så personlig? Det er ikke personlig, det er bare, jeg trengte bare å komme meg vekk litt, så jeg er på litt ubestemt tid egentlig, men jeg vil helst ikke snakke om det, så bare, Ok, men kan ikke vi bare liksom droppe det? kan snakke om det uten kamera? Kanskje vi får se. Ok, men skal vi gå bort på neste? Ja, det er jævlig kaldt ute. Ja, ok, greit, vi går ut. Hvor skal vi han egentlig? Der veien fører oss. Vi bare går rundt på villspor egentlig, midt ute i dårlig vær. Jeg vet faen ikke hvor vi skal, men vi hadde tenkt å gå litt rundt, og været bare samarbeidet ikke med oss, men det skal ikke stoppe oss, fordi at vi har bestemt oss, og det er sånn det blir. Jakke og hette mi er absolutt ikke vanntett, om noen lurt på det. Været er fortsatt ikke bedre som dere ser, folkens, men det var low-key fin utsikt her, så jeg tenkte bare å filme det. Hvor tid du har tenkt å få være tilbake til Ålesund da? Jeg vet ikke egentlig. Jeg vil ikke egentlig snakke om det, men jeg skal sikkert bare være her litt på ubestemt tid egentlig. Så hvis du kan stå på mase, så hadde det vært fint. Folkens, vi er på vei hjemover til Askild nå. Du, Nikolai. Ja? Jeg har litt lyst til å snakke om noe. Hva da? I stad, du har ikke vært på skolen hele veka, ikke sant? Nei, jeg har vært her ganske lenge nå. Nesten en uke. Og du har ikke hatt lyst til å snakke om det i det hele tatt. Men du kan ikke bare være borte sånn jævlig lenge fra skolen, ikke sant? Jeg vet at jeg sikkert ikke kan det, men jeg vet ikke helt. Og jeg vet at du ikke liker å få masse fravær, så det må være en god grunn til at du er gjemt her så lenge. Jeg har ikke sagt gjemt med det, men eller, jo. Men det er noe du prøver å holde det unna. Så jeg vil ikke si det til deg, for jeg tror ikke at du kommer til å ta det seriøst. Du kommer sikkert ikke til å tro på en dikt av det. Men jeg vet ikke hva det er engang. Du kommer ikke til å tro på det. Bare si det, ok? Bare si det. Men hvis jeg sier det her, så må du ta alt jeg sier seriøst, ok? Ok? Du må ikke begynne å tro at jeg var kødda med det, for det høres ganske surrealistisk ut. Det må være en grunn til å være borte så Ja. lenge. 1. oktober, tror jeg det var. Vi skulle opp for å... Du vet, de bor på Arslafjellet. Det er fullt av skog og sånt over med. Ja. Husdyr og sånt. Så vi gikk opp dit på kvelden, jeg og to venner med Benedikte og Preben. Ja. For å filme en sånn blogg da, sånn skummel type blogg som en intro til oktober liksom. Jeg tenkte at det kunne være noe kult på kanalen. Så gikk vi rundt og sånn, og det var egentlig en ganske grei blogg. Vi var ferdig å filme, så filmet vi litt på veien tilbake igjen. Så hørte vi et hyl da, i distansen liksom. Så ble det flere hyl, og det var ikke veldig langt unna, så vi gikk for å sjekke hva det var naturligvis, fordi at vi ville sjekke om noen var skadd eller noe sånt, ikke sant? Og så kom vi dit, og det var definitivt i det området det var skjedd. Det var tomt der, og så fant Preben en mobil da, som lå på bakken, som bare lå der liksom i området, og den filmet. Da var i filmmodus, så vi stoppet den, og så skulle vi se på hva som var på opptaket. Det virket som at noen ble overfalt nesten da. Så de begynte å filme med mobilen sin, men så ble mobilen kastet vekk, og så bare lå den der og filmet til vi fant den liksom. Ok.
Så Benedikte ville ringe politiet da, men jeg tenkte at hvis noen faktisk er i fare nå, og det kanskje blir dratt inn over i skogen, så ville jeg faktisk gjøre noe. Jeg kaller det på min samvittighet. Så vi gikk lenger og lenger inn i skogen, og vi lette litt rundt og sånn. Det var en person vi så. Det så ut som at han hadde en sånn mørk hette på seg eller noe i den duren. Men han så oss da i hvert fall. Så begynte han å få meg jage oss, og vi sprang tilbake til huset, og vi ristet han av oss da, så det gikk fint. Men så begynte vi å lure på hva faen som hadde skjedd da, ikke sant? Og dagen etter så for vi tilbake igjen. Vi hadde den mobilen som vi fant, men det var liksom ikke så veldig masse bevismateriale. Vi for tilbake dagen etterpå når det var lyst, for å sjekke etter litt om det kunne være noen type spor der da, ikke sant? Og det er nå det ble litt sjukt da. Vi fant et tre med blod på. Det var smurt blod over hele treet liksom. Og det var ikke bare ett tre, det var mange forskjellige tre. Liksom. Du er helt sikker på at det var blod? Ja, altså hva faen ellers skal det være da? Det var sånn rød gugge på treet liksom. Og på noen steiner, og det førte bare lengre og lengre og lengre inn i skogen. Og det høres jo kanskje ikke ut som verdens beste idé da, men vi fulgte etter det, ikke sant? Og det ledet oss djupt inn i skogen, det var midt på natta. Så det fullt av tente tallglys der liksom. Det var... Ok. Og så kom det fullt av folk som lignet på han fyren som hadde jagd oss dagen før. De hadde på seg sånne lange, mørke kapper på en måte. Hva faen? Og... Du er helt seriøs. Ja. Du er helt seriøs. Ja, jeg kødder ikke. De hadde kniver og sånt. Og de holdt Benedikte og Preben nede, og de angrep dem med kniver. De angrep dem ikke, men de trua med dem, liksom. Og så en av dem kom og snakket med meg, da. Og ville ha tilbake den mobilen vi hadde funnet, fordi tidligvis hadde han sett oss. Men vi hadde den ikke der, da. Så han ga oss 24 timer på å komme og levere alt bevismaterialet til dem. Så vi fikk gå, da, overraskende nok. Etter at Benedikte og Preben hadde gått, så ringte Kajsen Juga dem, YouTube-vennene mine, ikke sant, på Discord. Ja. Så snakket, og så fortalte de hva som skjedde og sånn. De tok meg ikke helt seriøst først, men de trodde på det i hvert fall. Og så overbeviste de om at de absolutt må gå til politiet, da, som kanskje er litt åpenbart på det punktet her. Men så gikk plutselig strømmen, så skulle jeg gå for å sjekke for å skru på igjen da, jeg var hjemme alene. Jeg vet ikke, de hadde sikkert sendt noen etter oss, fordi det var noen i huset. Det var bare meg. Det var noen i huset, må du? Ja, i filmen mens det skjedde, du kan få se det. Jeg kom og bare slo meg ned, egentlig. Hva faen? Jeg ble overfalt, og så... Jeg kan ikke egentlig huske som han sa det, men jeg har sett på opptaket. Jeg bare mistet denne kameraet, og så bare hører man i bakgrunnen at han sikkert både slår og sparker med. Jeg ble i hvert fall banket opp. Dagen etter når jeg våknet opp, så var ikke mobilen der lenger da. Så nå har vi ikke noe bevismateriale egentlig heller, så da for jeg egentlig bare hit. Jeg ringte pappa så fort jeg kunne, og bare... Jeg brukte ikke min mobil, og den var ødelagt fordi at han knuste den. Men jeg brukte en av mine gamle mobiler til å ringe pappa, han kom og hentet meg, og jeg var her siden da, fordi at jeg vil ikke tilbake dit etter alt som har skjedd, liksom. De vet jo hvor jeg bor, og det er jo rett opp i skogen over dem og drøde ordet. De kan komme og angripe meg når de vil. Ok. Du burde holde det langt unna. Det er bare litt når de helt til rett over meg, da, i skogen der. Og for alt vi vet, går de rundt og dreper flere folk også, liksom. Når vi gjorde litt research på dem, det virker som at de er på en type offring eller noe sånt. De tar folk, og jeg vet ikke hva det er de gjør med folk i den skogen der, men ingen er trygg i hvert fall, så lenge de har på sånn. Vel, du er ikke trygg om du gjenger opp til skogen flere ganger. Jeg antar at jeg er redd for at jeg ikke skal klare å la det gå, liksom, uten å få noen konklusjon til det. Nå må vi fære tilbake. Jeg kjente ikke til å gjøre noe dumt igjen, og dra med både Preben og Benedikte inn dit og sette dem i fare. Så ikke gjør det. Men jeg må tilbake. Du må tilbake til Ålesund, ja, på et punkt, men du må i hvert fall hjem igjen. Så du tror at jeg ikke burde hjemme med her, liksom? Nei, ikke. Men du er skole igjen, ikke sant? Du kan ikke være borte for alltid. Nei, du har rett, men... Greit. Jeg fortalte det sikkert ikke på verdens beste måte heller. Du må nesten ha vært der og sett det, men... Jeg er redd da, jeg skjønner ikke hva faen jeg skal gjøre. Men jeg må tilbake, du har rett. Ja. Jeg vil ikke kontakte politiet. Eller noe. Jeg kan ikke være borte lenger da. Jeg tror jeg bare får tilbake igjen på mandag.